I dag den store dagen. Bryllupet. Jeg gleder meg. Vi håper en fantastisk dag for oss og for gjestene. Der er vi! Ja. Så flaska. Kasta flaska. Ja. Den dagen her betyr alt. Jeg har aldri følt noe sånt før. Altså, det tror jeg folk har sett gjennom sosiale medier. Og jeg er aldri redd for å si hva jeg føler og vise kjærlighet utad. Og Lovisa har virkelig gitt meg ny mening med livet. Så i dag får jeg jo det jeg gleder meg til. Jeg tar meg til brorsan. Veldig nervøs. Jeg har aldri vært så nervøs i mitt liv før. Om det er på fotball eller ball, det kjennes. Så nå... Veldig nervøs. Jeg får litt sånn tårer å snakke om det, så vi bare setter en bil og kommer opp til kirka, og da kan jeg slappe litt bedre av. Nervøs. Det er livet, men jeg ser akkurat noe. Så det er liksom filerånd i meg selv. Ja, om få timer så er jeg gift måned, og det er ikke å tenke på. Det er så lang tid vi har planlagt det her og ventet på. Vi har alltid sagt at nå er det 7 måneder, nå er det 6 måneder, og det er liksom godt. Og nå er vi der. Det er helt sykt. Jeg kunne ikke fått en bedre dag. Solen skinner, alle sammen er her, alle koser seg. Det er jo Louise som ønsker at alle gjestene skal ha det gøy og kose sammen. Det er viktig for oss. Kirka bør gå greit, fordi der er det ganske standard, kanskje ikke så gjør så mye. Men det er mer talen og sånt, det er det nærmere for. Men jeg er godt forberedt, håper jeg, men alt kan skje. Altså, når jeg står på, i kirka og venter på hun som kommer og dør å åpne seg, det scenariet har gått gjennom hodet mange ganger, fordi jeg gleder meg sånn. Tiden går så sakte, synes jeg, men så går han fort allikevel. Så vet jeg at når sangen blir spilt, og hun kommer der, med far sin, så er jeg 100% sikker på at tårene kommer til å trille. For da kommer jeg til å være den stolteste mannen ever. Jeg vet at alles øyne er på hun. Hun er mi, eller om 5 minutter etter det, så blir hun mi. For Gud, vår skapers ansikt, og i disse vitners nærvær, spør jeg deg, Jon Arne Riise, vil du ha Louise Angelica Markussen som står ved din side til din ektefelle? Ja. Likeså spør jeg deg, Louise Angelica Markussen, vil du ha Jon Arne Riise som står ved din side til din ektefelle? Ja. For Guds ansikt, og i disse vitners nærvær, har dere nå lovet hverandre at dere vil leve sammen i ekteskap og gitt hverandre hånden på det. Derfor erklærer jeg at dere er rette ektefolk. This year's love had bitter list. Heaven knows it's high time.
seremonien var utrolig nydelig. Det var akkurat som jeg ønsket det. Jeg synes det gikk så fort. Jeg følte det var over på 5 minutter, så spurte jeg, altså, det noe vi har glemt? Det gikk så veldig, veldig fort. Så sier han, nei, vi har holdt på i 45 minutter. Så de har flydd. Men jeg tror det høyepunktet for meg var selvfølgelig Ingo Ekskap, men også når Alejandro Fuentes sang. Det var... Ja, det var veldig rørende. How long will I love you? Og vi hadde jo valgt sangene selv. As long as the stars are above. Men Ellie Goulding hadde jo øvd på 2 dager bare. Fantastisk. Jeg var veldig nervøs, det tror jeg folk i kirka så. Jeg gikk så ut som en Duracell og ventet, så... Tårene kom dem, så det var et stort øyeblikk. Jeg så faktisk, når, med en gang jeg åpnet døren, så skulle jeg se reaksjonen til Arne, og da så jeg liksom haka begynte å dirre. Og... Det var jo den reaksjonen jeg hadde håpet på, det synes jeg var veldig rørende. Men jeg har faktisk klart å holde meg enn så lenge. Ja, hun så ikke på meg, hun unnet å se på meg i kirka, for da ser hun på meg at hun begynte å grine. Så hun satt og så på presten i stedet for, så bra taktikk. As long as you want me to. Och så ett till här så det går väg till där. And longer by far. How long will I hold you? Vi gleder oss til å fortsette, men jeg tror alle gleder seg til festen. Jeg tror det er på en måte festen jeg gleder meg mest til, fordi vi har, eller i hvert fall jeg og planleggerne mine, har gjort en så stor effort for å pynte lokalet og planlagt. Så jeg gleder meg veldig til å komme oss til TIFF, og så fortsette festen der. Jeg kommer til å ta av. Kjolen til Louise, den er så fin. Det er en topp 10, altså. Louise var den peneste bruden jeg noen gang har sett i hele mitt liv. Det er veldig koselig, selv om alle vet at jeg får treninger med Jon Arne. Men det er jo viser veldig at han satser litt på kjærligheten, han gjør det. Og jeg sier litt sånn som så Else datteren min sa noe tidligere, at i dette bryllupet så kjenner hun varme og kjenner kjærligheten på en litt annen måte enn det som har vært de andre gangene. De passer så godt, for de virkelig utfyller hverandre. Nei, jeg synes det er veldig hyggelig, og ønsker dem til lykke med det, og jeg tror at det her blir knallbra. De har vært sammen en god stund, og det ser ut som de har det fantastisk sammen, så de må bare fortsette i det sporet. Jeg tror vi skal være her litt, og så begynner middagen med litt taler og sånne ting underveis. Når det er ferdig, så er det full fest. Da er det hele i taket. Kjære, deilige, kjæresten, bruda, kona mi. Ja, det er helt sykt. Å, fy faen, kona mi. Du ble inn i livet mitt på et tidspunkt hvor ting helt eller var revet. Jeg visste ikke hvor det skulle gå, hvem jeg skulle stole på, og hva fremtiden bringte. Jeg hadde en historie med tidlig ekteskap, barn, samtidig et liv med mye drit i media, men fremdeles er du her. Jeg er stolt av at måten du finner din interesse. Du, ingen hemmelighet at du liker å shoppe og er inne i fashion, men jeg støtter det, og jeg kommer alltid til å gjøre det. For det er noe du kan se deg mot av fashion. Det ser jeg på meg. Nå må jeg stille deg på joggedress i dag. Du har kurert meg for den typiske rise ADHD. Og det er ikke vi vant til, tro meg. Er ikke det meg, så er det broen min. Er ikke det broen min, så er det mamma. Pappa er litt sånn slow. Jeg kunne stått og ramse opp masse ting, men jeg skal spare meg til resten av livet, sammen med deg. I dag var jeg et stort øyeblikk i kirka. Jeg sitter som en foss, og det er ikke meg. Du gjorde meg lykkelig, virkelig lykkelig. Jeg kommer til å gjøre alt for deg, for du er viktigst for meg. Det lange løp begynner i dag, og det blir fantastisk å leve med deg, kjære kona mi. Jeg vet at alle skal
løfte glasset og skåle for verdens vakreste, nydeligste, deiligste brud. Jeg elsker deg. I'm breathing by.